Hei så, folkens! Nubrook her, og hjertelig velkommen tilbake. I dag så skal vi ta og åpne opp en liten pakke. Vi har fått en pakke fra OrcBite, som jeg jobber sammen med. De skal lage blant annet en gaming jersey til meg, og masse andre kule klær, som vi kommer til å selge på siden deres. Jeg har fått litt swag fra dem, litt gear, t-skjorter og capser. Og jeg skal dele ut en t-skjorte og en caps til dere som ser på. Så jeg kommer til å kjøre en konkurranse på Facebooken min. Det kommer til å være link nede i beskrivelsen. Så ta og følg med. Vi skal ta og åpne opp den her nå, så skal jeg ta og vise fram sakene inni her. Skal vi se hvordan er man gjør det her. Jeg tror det her var en veldig sånn smart pappeske. Den ser veldig smart ut. Og det var den også. Skal vi se. Dette her er jo pappeske of the year. Alright. Se her. Åh! Jeg har fått OrcBite stickers også. Det får dere med. Nice. Dette er awesome. Alright. Så, det dere skal gjøre på Facebook er å trykke liker på den videoen her. Siden jeg legger ut en post på Facebook der det står link til videoen så klart, og så står det at du må dele posten, så må den like OrcBite på Facebook, du må like min side, og så kommer vi til å trekke en som kommer til å vinne en caps. Her er capsen som det står gamer på, ganske kul, en snapback, awesome. Så den kommer jeg til å gi bort. Disse her kan også signeres hvis du ønsker det, det kan vi ordne. Så jeg har fått to capser, en kommer jeg til å gi bort, en kommer jeg til å beholde selv. Og så har jeg fått t-skjorter. Skal vi se her. Oh my god. Skal vi se her. Her har vi ordentlig swag. OrcBite brand, skal vi se. Det er ordentlig pakket inn. Det er nice. Skal vi se. Nice. Så er det også en t-skjorte som jeg kommer til å gi bort. Denne kan også signeres hvis du ønsker det. Det er medium. Jeg tror begge er medium, og det er egentlig supert. Skal vi se. Så bra! Ja, awesome! To forskjellige. Supert! Så her har du den. Awesome, det står OrcBite på den. Dere må ta og sjekke ut nettsiden til OrcBite. Det ligger også link til dem i beskrivelsen av videoen. Så kan du ta og sjekke ut dem. Her står det også noen sånne der vaskeinstruksjoner, sånn at man faktisk klarer å vaske klær der selv. Siden når jeg vasker klær, så skriker jeg til mutteren. Mamma, ta det her og vask. Så det her er supert. Det her er ordentlig swag. Ordentlig OrcBite-merke her nede. Jeg vet ikke om dere ser. Der. Så det her er mye swag jeg kommer til å gi bort. I en konkurranse. Like OrcBite på Facebook. Like meg på Facebook. Og dele posten. Så har du mulighet til å vinne. Og når jeg har trekt en vinner, så kommer jeg også da til å kontakte deg og spørre om du vil ha t-skjorten signert, eller capsen signert, eller om du vil ha autograf ved siden, eller hvordan du vil ha det. Så jeg vil at det skal være ditt beste da. Sånn at det er best for deg. Her har vi også en annen t-skjorte, som også er medium. Det er supert. Look at this swag! Her står det gamer. Skal vi se. Gamer good game står der. Skal vi se. Good game står det midt på deg. Such hype! Dette gleder jeg meg til å gå med rundt, altså. Dette blir awesome. Se. Passer perfekt. Yes, nei, men det er supert, folkens. Så, som sagt, lik OrcBite på Facebook, lik meg på Facebook, del posten, så kommer jeg til å trekke en vinner på søndag. Så yes, vi snakkes, folkens. Ta og sjekk ut OrcBite, og tusen takk til dere på OrcBite. Yes. Ha det bra!